Ja, det er evangelist Ove Jan Ludvigsen, Vekkelsesrøsten, som ønsker velkommen til en ny eller et nytt program som vi skal se litt ut ifra skriften hva Bibelen sier om Jesus Kristus. Og vi tar på oss ifra Johannes det andre brevet, og der skal vi lese fra kapittel 1, og vi leser vers 7, og det er ganske interessant. Og der står der følgende: For mange forførere er gått ut i verden, som ikke bekjenner at Jesus er Kristus, kommet i kjøtt. Dette er forføreren og antikrist. Når vi leser dette, så skjønner vi at det har en ganske dyp betydning. For det forteller oss ganske enkelt at det må tolkes på denne måten, at vi må se det slik at Jesus Kristus skal være at Jesus er Kristus, altså han er den salvede. Og i og med at han er Kristus, så er ikke Kristus et navn, men Kristus, det er salvede. Vi kan gjerne si at det er en salvet funksjon. Han er Jesus, den salvede. Og derfor så må vi tolke det dit hen at Jesus Kristus skal være Jesus er Kristus. Altså Jesus er den salvede. Og det sier oss videre at Jesus er Gud. For det er bare en som er Gud, og det er Jesus Kristus. Det er ikke noen andre som er Gud enn Jesus Kristus. Og de som da vil bortforklare dette, at Jesus er Gud, de er helt på ville veier. For der står jo også omtalt at det er mange forførere som er gått ut i verden, og de bekjenner ikke at Jesus er Kristus. De bekjenner ikke at Jesus er Kristus, altså Gud den salvede, som er åpenbart i kjøtt, og komme inn på denne verdens arena, eller da han kom inn, for, som et sonoffer, for å ta folkets synd. Og det er mange som ikke bekjenner at Jesus er Kristus. Altså, de bekjenner ikke at Jesus er Gud, kommet i kjøtt. For hvem er det som er Kristus? Det er Gud som er Kristus. Han er den salvede, og han er kommet i kjøtt. Og de som bortforklarer det, de hører med i den kategorien som er relatert opp til forføreren og antikrist. For antikrist er en forfører, og hans åndsretninger, de er sterke i den tiden de lever i. Vi skal se på Johannes første brev 4, og vi skal se på det andre verset, og der står der slik: På dette skal dere kjenne Guds ånd. Hver ånd som bekjenner at Jesus er Kristus, kommet i kjøtt, er av Gud. Altså, hver ånd som bekjenner at Jesus er Kristus, at Jesus er Gud, for det er Gud som er salvet, hans navn er Jesus, og han kom inn i verden i syndig kjøtslignelse, dog uten synd. Dette er Jesus. Og det er viktig å vite hvem han er. Bibelen sier det, og jeg tror på Bibelen. Jeg tror ikke på teologiske ramser og alskens mulig rart, men jeg tror på det som står i denne velsignede, ufeilbare og kloke boken. Det er det jeg tror på, og ikke noe annet. Og hvis vi da leser 4:3, så står der følgende:
Og hver ånd står der, som ikke bekjenner Jesus, er ikke av Gud. Hver ånd som ikke bekjenner Jesus, er ikke av Gud. Og hvorfor det? For der bekjenner de ikke at han er Kristus, når de ikke bekjenner at han er Gud. For Gud er Kristus den salvede, åpenbart i kjøtt, og hans navn er Jesus. Og så står det at dette antikristens ånd, som dere har hørt skal komme, dette antikristens ånd, som ikke bekjenner Jesus, som ikke bekjenner Jesus, og er heller ikke av Gud. For den som ikke bekjenner Jesus, kan heller ikke bekjenne Gud, for Gud er den salvede, han er Kristus den salvede, og hans navn er Jesus, åpenbart og kommet i kjøtt, som et menneske lik deg og meg. Og så står det videre i det tredje verset, at dette antikristens ånd står der, som dere har hørt skal komme. Og det er ingen tvil om, for da står videre, og den er allerede nå i verden, står der. Denne antikristens fordervelsens ånd, den er allerede nå i denne verden, sier Paulus, eller Peter på sin tid. Og vi merker det, at den har økt i styrke, i kraft, og i mange falske manifestasjoner av tegn og under og mirakler. Menneskene går på, griper det, og tror at alt sammen er ifra Gud, mens det i virkeligheten er den antikristelige ånd som åpenbarer seg i vår tid. Og det er i sterk grad det å fornekte at Jesus Kristus, altså Jesus Gud, er kommet i kjøtt. Og det er farlig å komme inn på denne tanken. Jeg er glad vi har blitt kjent med en Jesus, med en Gud som åpenbarte seg i kjøtt. Og det var ikke bare for å stikke en tur innom menneskene på denne jord, men det var for å offre seg selv, for at vi skulle bli frelst. Derfor måtte han ta på seg syndig kjøts lignelse, da Gudens synd, for å kunne bære din og min synd. Men vi skal lese mer. Det er interessant. Johannes 1. brev 4:3, det er det vi har just sitert nå, og så står det at Jesus Kristus skal være Jesus er Kristus, er kommet i kjøtt. Det er slik vi må tolke det verset der og forstå det, at Jesus Kristus, det skal være Jesus er Kristus, altså det skal være at Jesus er Kristus, altså Gud, Jesus er Gud, er kommet i kjøtt. For Gud er Kristus, det er han som er salvet. Og han er også Gud, denne selvsamme Jesus som vi taler om her. Det er interessant med det som står i Bibelen, skjønner dere, at det er ikke noe sprøyt, det er ikke noe fata morgana, det er ikke noe tull og noe visvas, men det er bibelske, profetiske, fundamentale, kraftfulle, mektige sannheter. Ære være Jesus. Så kan vi lese at, og eventuelt, Jesus Kristus må forstås og tolkes slik, Jesus Gud, altså at han er Gud. Og der finner vi det klare, tydelige svaret, han er en, åpenbart i kjøtt, og kan aldri bli noe annet, og vil aldri komme til og gå over til å bli noe annet, hverken 1, 2 eller 3. Er dette løgnens blasfemiske evangelie som har vært forkynt til år, i generasjoner på generasjoner i århundre, om at det er tre personer i guddommen, det er så blasfemisk og skjemmende og svekkende på evangeliets kraft, at det er ingen som aner og forstår det, før de får en åpenbaring om Bibelens dybder og sannheter. Takk og lov. Jeg er glad for det at det er ingenting å være, klappe seg på brystet og opphøye seg over, men ved Guds nåde, så er det mennesker i dag som har fått dette åpenbart.
Og jeg har fått sett det ved Guds nåde. Derfor står jeg frem med frimodighet, og så forkynner jeg det. Halleluja. Jeg forkynner det til Guds ære, for at du skal få del i sannheten. For at du skal få se at Kristus Jesus, han er Gud. Kristus, den salvede, han som er Gud, har navnet Jesus, åpenbart i kjøtt, på en mektig og en kraftfull måte. Det var han nødt til å bære. På den måten var han nødt til å åpenbare seg, for at han skulle frelse deg og meg ifra et liv i synden. For det kan ikke være tre som frelser, og da blir det ravroskrivende galt. Det er bare én frelser. Og hvis det er tre personer i guddommen, så er det jo innlysende klart, da må det jo være tre frelsere. Men fordi at guddommen er en helhet som består av Fader, Sønn og Hellig Ånd, så er det én i tre funksjoner, og denne ene er verdens frelser. Det er Jesus Kristus, altså Jesus Gud. Jesus Gud, Gud åpenbart i syndig kjødslignelse, og hans navn er Jesus. Vi skal se Johannes 1. brev 2, og vi skal se i vers 22 hva der står det. Johannes 1. brev 2, 22. Det er underbart, og det er mektig, og det er dyrebart å lese dette herlige skriftens ord. Bibelen, det er boken du trenger. Det er intet annet som er så viktig for menneskets liv og levnet, for menneskets evighet, som denne boken her, ufeilbar, slagkraftig, mektig og dyrebar. Herrens ord er et så, sier Herren, og det er han som står bak teksten i denne boka her. Hele skriften er blest av Gud, og er det noe du trenger, så trenger du den. Vi leser ifra Johannes 1. brev 2:22, hvor det står: Hvem er løgneren, om ikke den som nekter at Jesus er Kristus? Hva sier det til oss? Altså, hvem er salvet? Det er Gud. Og derfor er Jesus Gud. Og da kan vi si det på den måten der, og forstå det og tolke det slik, at hvem er løgneren, om ikke den som nekter at Jesus er Kristus, altså som nekter at Jesus er Gud, for det er kun en er salvet, og det er Gud, han som ble åpenbart i syndig kjødslignelse, og hans navn er Jesus. Så løgnerne i flertall, hvem er de? Om ikke de, den eller de som nekter at Jesus er Kristus. Alle de som nekter at Jesus er Kristus, de nekter at Jesus er Gud. Og det er løgnere i flertall, eller løgneren i entall. Men alt ettersom alle disse som fornekter at Jesus er Gud, så er det mange forløpere for antikrist som fornekter denne bibelske, kraftfulle og mektige sannheten. Det står mer. Det står: Han er antikrist, han som fornekter Faderen og Sønnen. Hva vil det si? Vil det si at vi er antikrister fordi at vi nekter Faderen og Sønnen i legemlige, personlige personer? Langt derifra. Men hvis det er at vi forkaster hele guddommens fylde, alle de tre funksjonene, Fader, Sønn og Hellig Ånd, som er oppfylt i mennesket Jesus legemlig, da er vi, hva er det vi er da? Da sier Bibelen at han er antikrist, han som fornekter Faderen og Sønnen. Hvis det er vi fornekter at Jesus er Gud, at Jesus er Faderen og at Jesus er Sønnen, oppfylt i en person, da er vi relatert opp til antikrist og antikristens ånd, og vi er forløpere for antikristens budskap i vår tid. Og de er det mange. Jeg ønsker ikke å være iblant de, men jeg ønsker å forbli iblant de som har et klart budskap om en Gud som står der, kraftfull og mektig, åpenbart i kjøtt,
innehar disse tre funksjonene, Fader, Sønn og Hellig Ånd. Og så står det at den som fornekter Sønnen, har heller ikke Faderen. Altså det går ikke an å fornekte Sønnen, og så da har Faderen. Og den som bekjenner Sønnen, har også Faderen. Altså det går ikke an å fornekte Sønnen, Faderen eller Ånden. Ingenting går, dette går an å fornekte. Fornekter man det ene, så fornekter man en del av personen Jesus Kristus, av Gud som person, åpenbart til menneskets frelse. Derfor så ligger alle disse tre funksjonene, Sønnen, Faderen og Den Hellige Ånd, inn i dette mennesket Gud åpenbart i kjøtt. Det er derfor det er så viktig å kunne holde på disse bibelske sannhetene i vår tid. Jeg er glad fordi at denne boka her, den inneholder alt av sannhet. Alt det vi trenger til livets åndelige opphold, det finner vi i denne boka her. Den er ufeilbar, den er slagkraftig, den er mektig, den er dyrebar, og den er frelsende, helbredende og veiledende på alle områder i livet. Så det er jo det vi må fram til her i den tiden som vi lever i. At løgnerne, det er de som fornekter at Jesus er Gud, åpenbart i kjøtt, ikledd tre funksjoner, Fader, Sønn og Hellig Ånd, men allikevel én. Det er klart. Jeg var inne på det for bare få sekunder siden, minutter siden, at det kan ikke være tre frelsere. For hvis det er tre atskilte personer som treenighetslærerne vil ha det til, så er det nødt til å være tre frelsere. Og hvem av de tre skal vi forholde oss til? Vi er nødt til å forholde oss til en av de. Vi kan ikke forholde oss til tre. For da er vi med å bygge opp et avgudsbilde i selve guddommen. Derfor må vi se denne virkelige sannheten, at Jesus er Gud åpenbart i kjøtt, og han består av Fader, Sønn og Hellig Ånd. Disse tre funksjonene ligger åpenbart i guddommen. Ære være Jesus. Jeg er glad for dette budskapet, og siden jeg fikk oppleve det å se det, og gikk den veien som Bibelen taler om når det gjelder dette, for eksempel gå dåpens vei, så fikk jeg se at det var viktig å bli døpt til den ene personen, døpt til Kristus, døpt til Jesus, til Gud, til Jesus Kristus som er åpenbart i kjød, døpt til ham i Jesu navn. Da har vi fått oppleve en full og bibelsk frelse. Bibelen taler ikke om noen annen dåp. Du som er døpt med treenighetsdåpen, som har sine rødder i det katolske, du er ikke bibelsk døpt, enten du er barnebestenket. Vi kan ikke kalle barnebestenkelse for barnedåp, for det er bespottelig å bruke dåp i den sammenheng, men barnebestenkelse, du er ikke bibelsk bestenket. Du som er døpt i treenigheten, i titlene, du er ikke bibelsk døpt i det hele tatt. For du er døpt til tre personer, enten du anerkjenner det, godtar det eller ei, så er du det. Derfor taler Bibelen om én frelser, ett navn, og den taler om troen på én Herre, én dåp og så videre. Og derfor så er også dåpen en realitet som er lagt inn i frelsen, hvor mennesker som blir født på ny, de skal døpes til Kristus i Jesu navn. Det er jeg. Jeg var døpt med treenighetsdåpen, gikk over fra den og over til den bibelske dåpen til en person, nemlig Herren Jesus, og ble døpt i hans navn. Ikke noe sitter og gjør seg høyere, for alt sammen er Guds nåde. Og dette kan du få oppleve. Dette kan du få oppleve. Det er opp til deg om du vil ta imot budskapet, tro det og anerkjenne Jesus som Herre i ditt liv. Vil du det?
Ebne på dette her har jeg ikke satt, men vi får vel si det sånn at overskriften på det, eller navnet på dette ebnet, kan gjerne være at Jesus Kristus, det er Jesus, er Gud. Å si Jesus Kristus, Jesus Gud, det er ensbetydende med at han er Gud åpenbart. Det finnes bare den ene. Og ved å forholde seg til ham, så slipper man å fare vill, så slipper man også skape og produsere avguder midt inni den guddommen som Gud har stadfestet som en person. Jeg er glad for å ha fått se det, og jeg har et hjertens ønske om at også dere skal få se denne Jesus, som Bibelen taler om. Ikke den tredelte som katolisismen og alle verdens kirkesamfunn hyller og preker om og taler om i dag. Gud velsigne deg til å ta det rette standpunktet for Jesus, og du skal få oppleve at frelsen skal bli en gledeskilde i ditt liv. Jeg takker for meg, og ønsker velkommen igjen ved en senere anledning til et nytt program. Det kommer flere, og det er en stor glede og velsignelse å bringe disse programmene ut til folket på denne måten. Takk for denne gang, og Guds fred og velsignelse i Jesu Kristi navn. Amen.